som vi så i stad. Og neste inn på matta er Stella Salapatiska på Bulgaria, på 9. plass i kvalifiseringen. Henne skal vi se med ball, der hun i kvalifiseringen fikk 9,866. 16 år gammel jente fra Bulgaria. Nydelige trillinger som er et av de viktigste elementene i et ballprogram. Balanse med ballen er også obligatorisk. Beste har jo nydelige kropper og alt i orden. Denne er vel en som en kanskje kan få slike tanker om at hun er noe for mager. Hun er ikke så høy heller, 1,62, veg bare 40 kilo. Men hun er vel et av de, skal vi si, heller få eksempler vi ser der vi liksom tenker slik at kanskje hun er for mager og for utsvelta. Stort sett er det veldig harmoniske og flotte kropper vi ser i sving i dette. Vanskelig pirouette-kombinasjon. En D-vanske. Og den er jo veldig original da. Den har vi ikke sett før. Nei, den var hun selv også fornøyd med. Det kunne vi se på Stella Salapatiska på Bulgaria, som ble trent av din gamle venn Neska Robeva. Ja, hun har holdt på i mange år. Her ser vi dette utrolig momentet.